Marianne Mette fra Team Bussatt Overtrening. Og mine håpefulle små. For noen år siden så tettet jeg hundene mitt spor fra Telenor. Da ga jeg dem terningkast 5, for det var et par ting bugs jeg ikke var helt enig i. Så er spørsmålet da, hva gjør vi denne gangen? Den har flere features. En, det er den geofensen som jeg er så innmari glad i. Jeg setter opp et geografisk område rundt der jeg er. Og hvis de er på utsida, så får jeg beskjed om at nå er den på utsida. Jeg føler meg mye tryggere med denne her på hundene. Fordi at jeg har sjelden porten på den her. Fordi da måker ikke han duden helt opp, og da må jeg måke kjøre opp i det. Det gidder ikke. Så han er kjempestill og måker helt opp. Men da har ikke porten på. Mine hunder vet at de skal holde seg på innsida, men det kan jo være noe som trekker dem på utsida. For all del. Og jeg sier ikke at jeg slipper alltid henne og si og fritt fram når de er ute. Jeg har selvfølgelig et øye til dem. Ikke helt dum heller. Love it. Og nummer to. Skrittteller. Så må jeg ta på denne her om morgenen. Og i løpet av hele dagen, for så vidt kan jeg tracke, men se på om kvelden så ser jeg hvor mye hundene har beveget seg i løpet av dagen. Og det er enkelte dager som er hardere enn andre. Og da... Det er for meg så er det helt kongelig tanke på restitusjon og det at jeg trener veldig mye med hundene mine. Så er det den siste. Og det er tracking av turer. Gå tur, kom tilbake til en. Så kan du tracke hvor mye du har gått, hvor du har gått til en. Finne at løyper. Eller finne tilbake til bilen. Det for meg er det litt gull verdt det også. Det er ikke alltid jeg husker å sette på den featuren der, at det går tur. Men det som er litt gull for meg da, er at selv om ikke jeg nødvendigvis husker å sette på min tur i appen, eller min tur i appen, så teller den skritt. Så selv om ikke jeg nødvendigvis får meg akkurat geografisk på kartet hvor bussen har vært den til enhver tid, når vi går tur, så får jeg få meg skritt da. Denne gangen så får den terningkast 6 av oss. Grunnen til det er at det er ingenting jeg på en måte trenger å sette fingeren på, eller vil sette fingeren på, som ikke er bra. Fordi alle features de har er egentlig kongebra. Det er ikke bare nødvendig at jeg nødvendigvis trenger alle, eller bruker alle hele tiden, men den er gull. I love it. Så er den på tilbud nå. Og hvis du bestiller den nå, så får du i tillegg 3 måneder gratis abonnement. Så verdt det. Sjekk ut Telenor, mitt spor, årets julegave. Er det ingenting jeg... Nå er det så bra. Snømonster. Nå har vi fått test... La han der, ja. Det er kjempefint, da. Godt gikk på asfalt. Hei! Ellers er det bra, frøken. Ja. Ingenting jeg...